Hey. Om du sitter med eksamener, om du skal på sommerjobben, eller om du er i parken. Folkens, sommeren er her, og da er det viktig å overdøve all denne fuglesangen med skikkelig sommerallsang. Vi har en haug med godlåter, godbiter, som kan følge oss hele denne sommeren, som nå skal presenteres her i dag. Dette blir veldig spennende, dette blir veldig, veldig gøy. Folkens, festen starter nå. Bli med.